Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. Det ikke så mange som kan vise til 300 år i offisiell tjeneste. Dette en sannelig en stor dag for lostjenesten. Det markerer altså at dere i 300 år har sikret at skipene har kommet trygt i havn. Så er Norge et fantastisk land, og få vet å kjenne det bedre enn dere. Dere har sett flotte strender, holmer og skjær, men dere vet også at ruskeværet kan være der, og dere vet også at nettopp det er skjær i og urent farvann mange plasser. Så inn i dette dramatiske bildet så kom jo nettopp losen inn. En stødig og urent person som trosser naturkreftene og frykten. Og som Henrik Ibsen skrev i nettopp diktet om Terje Vigen. Stundom gnistret hans øyne stygt, når det brøt over både boer og skjær. Og da mente folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terje Vigen nær. Losen Terje Vigen altså. Ja, jeg tror ikke det er det at folk var så redde for losen, men det vi vet, det at losen, han kjenner farvannet bedre enn noen av oss andre. Derfor så har vi så stor respekt for nettopp losen og det arbeidet han eller hun gjør. Og jo, vi er jo avhengige av nettopp transport for å overleve. Med fiske, med frakta olje, med transportere vare og folk. Og vi er så opptatt av at de som gjør dette trygt skal komme hjem til sine familier. Vi ønsker derfor selvfølgelig ikke tankskip som går på grunn og som er krevende for et sårbart økosystem. Så tusen takk for den flotte jobben dere gjør og for det dere har gjort i altså 300 år i offisiell tjeneste. Og jeg vet at dere kommer til å fortsette å gjøre den jobben, men jeg har lyst til å gi en spesiell takk til hver enkelt av dere som har vært med på deres etappe i løpet av disse 300 årene og tatt nettopp deres del for det. Tusen takk for jobben dere har gjort og den innsatsen dere har gjort for nettopp å lede skip og mannskap i trygg havn. Derfor så er det all grunn til å feire, og jeg ønsker nettopp å sende mine varmeste gratulasjoner. Gratulerer med denne store dagen.